Ja, jeg skal ta et siste her nå, det handler også om mat. Herregud, det bare mat. Det også kanskje litt the bleeding obvious, som ikke lov å si. Men den fra TFT's tips og smårips-service. Når en kjøper takeaway thai mat, så det ofte mye ris og grønnsaker igjen etter at man har spist opp alt kjøttet. Det kjenner ikke jeg meg igjen I, men greit. Ja, men det noen som liker kjøtt veldig godt da. Ja, Sett resten I kjøleskap og stek noe kjøtt dagen etter, og hell kinamat-restene I pannen. Så nå det kinamat? Det gikk fra Thai til Kina? Det en lang reise, altså. Ja, men det så generalisert. Nei, hold, spar meg for ching-chongeri, altså. Det ikke ching-chong-mat. Det kinamat, thai-mat, japansk mat, og så videre. Ikke, vi skal ikke blande thai og kina. Hvor kommer ching-chong fra? Nå må du ikke drikke mer kaffe I dag, Tore, tror jeg. Jeg ganske sikker på at du ikke må. Kan ikke stegne for bare lese ferdig, tipset ferdig, ja. Sett resten I kjøleskapet, og stek noe kjøtt dagen etter, og hell thai-maten, og denne resten der. Det thai-maten tilbake igjen, da. Ja. Jeg gjorde det om. Hell resten I pannen for å varme opp, og vipps, så har man en fullverdig kinamat to dager på rad. Ching chong spiller ingen rolle. Nei, det altså når det gjelder mat, så kan man liksom være rasist da, jeg skjønner ikke det. Nei, det synes jeg jævlig unødvendig. Skjerp dere TFT's tips og smårips-service. Mm. Ja. Men takk for tipset. Ja, jeg synes det var kjempebra. Ja. Takk for alle som har bidratt I dag, og beklager til dere som sikkert har hatt enda bedre tips og triks å sende inn I oss I dag. Vet vi at det finnes folk Ja, det vet vi at det finnes. Bare si at det som veldig bra med dette her også, det at det viser at selv om man kjøper takeaway-mat, så tar man ikke å kaste resten, man hiver I kjøleskapet og spiser I dag. Ja. Takk skal du ha! Dette radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. På